Welkom til en ny episode av Livet til han Erik. Vi spiller Sims 4. I dag har han fri fra jobb, I believe. Yes, det er fredag. Han trenger å ha det morsomt, han trenger å være sosial. Så vi, som jeg sa i forrige episode, så skal vi fære på date. Men hvem skal vi fære på date med? Jeg skal en date. Jeg tenker vi får med der Heidi, hvis du det vet. Kjenner vi ikke folk? Har jeg møstet alle vennene jeg hadde når jeg flyttet spillet over til Leos Nata? Da må vi ut og finne oss et kvinnfolk vi kan få på date med. Rett og slett. Skal vi se. Travel. Og her er jo folk. Jeg kunne vel bare ikke reise på, få på date med noen av dem. Hvis jeg finner jo der er Heidi. Har vi ikke henne lenger? Men da tar vi, da regner vi bare med å ta noen andre. Vi fer på date med henne. Eller vi fer ut med henne, og så prøver vi å flørte med oss, så vi kan få med på date. I guess. Ok, så hun er opptatt. Men da fer vi en plass, og ser om vi kan finne oss en dame der. Vi fer til parken. Sånn, Erik er trist. Så det må vi fikse med å finne oss et kvinnfolk. Er det bare mannfolk her? Det er gammel dame, vi skal ikke ha en gammel dame. Herregud, stakkars, han er jo så trist. Stakkars Erik. Ok, er dette en dame? Er det en dude? Ok, vi sosialiserer med han frem til vi, det kommer en dame her. Der er en dame. Stopp. Stopp. Vi skal ha deg. Ask to hang out. Og vi skal ikke snakke med han. Hei, dame, stopp! Stopp! Stå i ro! Kom igjen, Erik. Spring bort til henne. Dag, dag! Skal vi se... Brighten day. Gjør dagen hennes bedre. I babne! Ok, så nå henger vi i hvert fall ut. Vi har ikke fått med på date enda, men vi får henne til å henge med oss. Heartfelt compliment. Lamina Galpa Watini Filatro. Nulets. Ah, Bebs and Nikoi. Burrito. Kan vi flirte med? Jonga. Kan vi flirte? Kjelste LeMay. Mwah. Samzo. More choices. Kan vi finne ut om hun har... Sarkava. Hun er single, og det jeg skulle til å si det. Kan vi finne ut om hun er single eller ikke? Rinka Shalbo, Spobani, Jessene. Froba Chusen? Snorps. Tumba Krimbao. Hun er single. Hun er den nye damen vår. Skiba Yamub. Spør om hun jobber. Sorben Nurks. Det er ikke noe å si akkurat når hun jobber eller ikke. Vi trenger en date. Har du ikke jobb, så de trenger vi vært til date. Pifetal Dimpish. Hun har jobb. Hun er good. Dette er den nye damen vår. Prom Smazy. Hosani Shiraji. More choices. Befete Pelka. Kumiao Bu Sharp Sposhim. Ask on date. Darpsa. Mwah. Utuni. Froba Chusen. Hun liker han, Erik. Snorps. Vi har fått oss damen nå, basically. Vi skal på date nå, og hun er vår. Vi får... dit. Nattklubb mett på lys i dagen. Ok, nå har vi samme opplegge som vi har på jobb da. Så vi tar henne hit. Sit together. Vi må gjøre alle de tingene her da, for å få en bra date regnet med. Det gjør det jo mye lettere å gå på date med folk når du får beskjed om hva du skal gjøre. Kan vi flørte med henne? More choices, romance. Flirt. Mwah.
sounds so. Susu. Confessor attraction. Booba Dobie. Arp. Hulay and Nagalna. Hun ska få det att bli playful. Nubim Shorg. Vi må bare socialisere med henne en gang, så får vi den øverste. Oishi, Viva Fweib. Manuk Varek. Krono Chech. Flørt god. Bare flørt masse med. Kvar. Kloa Kiss. Sekluna Vol. Ok, de har flørtet på samme tidspunkt. Så vi må flørte med henne igjen. So now, Venosa. Ikke gå! Hvor du skal han? Dame! Hun skal sikkert på do, så vi... Ja, hun skulle hente seg vann. Ok. Give your data. Åh, vi skal massere henne, ok. Teru Oberoi. Masser. Kiss henne hennes. For det finnes sånn masseringsgreier. Actions. Nei. Åh. Redna? Kalibna? First kiss? Que musta? Får vi kyssa henne? Nibs. Oi! No. Ikke den. Jo, i Rosa. Vi var litt for tidlig med den. Åh, oh. Rosa. Shit. Tag, tag. Skjønne. Kan dere andre gå bort? Jeg er på date. Sula. Kvamse bau. Sula. Narsko smiba. Husa. Oh, seep the yips. Benay. Oh. Embrace. Woza. Oh, dette går ikke bra. Dette går overhovedet ikke bra. Heartfelt kompliment. Nar, Vadish. Wevo and Bo. Vi må få med deg godt humør. Polnil. Ask about me. Slefador. Brighten day. Oh. Du er happy. Det er bra. Flirt med henne. Vaccine. Kan dere andre gå bort? Jeg er på date. Kimba. Ah, Ina. Flirt. Dark zone. Samzo. Smooth recovery, det trenger vi føler jeg. Glarn. Zarb's canoe. Merv's defusha. Aha. Kan vi ha dere det her? For det er på date. Gå bort. Respekter andre sitt liv, liksom. Hallo. Planet. Best. Klørt. Pelagam no shore. Hey, yo, dame. Gå bort. Get to know. Larkim. Gleam. Mwah. Ask risky questions. Samzo. Fuba Torka. Tribs. Granif Sinosei. Griha Baribi. Fuba. Compliment appearance. Alle damer ikke compliment. Fwis. Hørt. Den rosa streken her oppe, den går i hvert fall ut. Det er en bra ting. Yennefell! Hva da, Jonu? Apliva! Negros! Monokorba! Kan dere Nina gå bort? Lovey! Oi! Blaine Trusten? Fikk en Blaine. Å, det der var en liten bøg. Liten bøg. Nib. Å, keep a marine! Ah! Fenofiba. Oh, that one was bad, yeah. Fenowaxo, Lanu. Inaplovar. Ah. Fuba, Dobby. Fwes. Den dama ødelegg daten min. Lumis. Instadorba. Bumida, Fwaina. Gå bort. Best. Sol. Sol, hey. Splatter. Yep. Shay. Formpa? And Floy. Flirt. Choop. Who's it? Larkin. Kapinka Bayuni. Dimpish Bomzor. Darpza. Mwah. Oh, Dimmy. Ah.
compliment av parents. Masse komplimenter. Oh. Embrace. Hvordan gjør det med massage egentlig? Vadish. Friendly. Tokiboo. Wadisa. Paparani Squamish. Dasiwa Barleen. Sminchi. Banata. Swep. Oh, Shusha. Teru. Du må bare flørte masse med hva jeg regner med. Det er liksom bare det du kan gjøre. Flørt. Samzo. Darpzo. Flørt. Mwah. Flørt. Kills the little man. Mwah. Gleam. Mwah. Neem. Alright. Ow. Brighten day. Du kan ikke gjøre det som om igjen, så. Jango. Heartfelt kommet. Nopsa! Express admiration. Hug. Får vi om en kjær. Rishi and Nando. Det er veldig masse bråk rundt det. Det var veldig irriterende. Matanabi Skansis. Domi Vajenf. Jalurva Kitsuni. Zimzequo Haven. Benorf Sneed. Diskutere interesse. Frooge. Chimere Jabin Slawfish. Finoy Cho. Jabin. Ah, Bebson McCoy. Tell me a story. Chub. Kuzip. Take picture together. Frinka. Brove Unsa. Sonza Priesta. Quipimbo. Abu Hubu. Frieza. Monokal map on daytime. Krim. Pelzwa. Kazoi Traben. Piff Dravoy. Snares. Bogna Fran. Chelte. Aji. Prøv å flørte noe igjen. Hvor går du bare? Hvor du skal nå, dame? Hva det er jo egentlig hate? Katrina? Det er jo nesten navnet mitt. Ok. Hun har hentet seg vann igjen, riktig. Så vi har en annen dame i samtalen nå. Det er jo ikke greit. Slutt å snakke med det spøkelse! Orphan? Kabura? Hallo, jeg skal snakke med deg! Jeg er på date med deg! Hallo? Flørt et eller annet med henne. Gå og flørt med henne. Og drit i de andre der. Du er på date med ei dame. Hold deg unna de andre. Gå bort ifra de andre! Jeg vil, altså, hadde jeg vært på date med sånn som Erik, så hadde jeg gått med en gang. Hva er det han holdt på med? Date complete. Silver medal. Glarn. Du skal ikke spørre om du skal flytte inn ennå. Dag, dag! Men jeg tror vi... Spowny! Jeg tror vi får hjem. Jeg tror vi drar hjem nå. Ok, det var ikke sånn vi gjør det. Hvordan får jeg hjem? Rinka! Kanskje jeg trekker det huset? Galnim, Clevete, Grinia! Bibidoy, Abbey! Får jeg hjem, go home. Nice. Ha det bra, date! Men da er denne episoden av Sims ferdig. Jeg vil si vi hadde en sånn noenlunde vellykka date. Det kunne gått bedre. Jeg tror vi pushet litt for mye med denne flørtinga. Men gjerne abonner på kanalen min, og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!